Hver var Guds år 500 etter Krist. Var det i originalen nun? Var originalen til? Kan du prekka meg til? Vysa til kristne nærkastan i sin skriving ta at Guds år var her og her, gømt her og her, her var det. Nei. Hadde det Guds år, så hadde det en kopi av det. Og man visste langt fra æreøld at han av korrupteringene hadde vært hentet i Alexandria. At det funnes røgn handrit og korrupt handrit. Spurningen var ikke om du hei originalene. Spurningen var om du hei et rønt kopi av skriftene. Om du hei et kopi av til røgn linjene. Det er alltid vært spurningen. Så hatt kan du si om 500 og langer atter 300, 200. Så er det vi har altså bytta rødder i det. Om de eldste kopiene, lukka som om Guds året blir vekk, vi må finne det, og hvis vi finner de eldste kopiene, så har du Guds år. Men hva hvis de eldste som finnes korrupt? Alexandrinus, Sinaiticus og Vatikanus de de eldste som der sier, som intakt. Vet du hva det intakt? Det var skrivet av Vellum, Djaurashin, under Konstantin. Ja, og han var det røgn handrit? Nei. Eusebius fra Caesarea fikk sånne kopier ur Alexandrio. Du hikker bare etter, du ser man bare, dette Byzantist, Antiochist, dette Alexandrist? Les i hatten teksten her, når han alexandriskur. Ja, så han korruptor. Og han sa om han fra 520. Whatever. Sørst du, hatta høttu reformatørane skille på. God lova i ångan tog at varvøyta oppruna handrit. Og god har ångan lagt okkun til av hjärsta at ta det Guds år så det det eldste og eldste og eldste. Nei, det Guds røyne år. God lova i varvøyta som i år. Han gav skur år, og så lovar han til at så sier han til at det skurka i skjei ferir. Det vil si at det var givin skur, og så har det ferast jøkken tøyina, og her det òsne skurka i, og det varvarsloprosessen. Du skal være til, og herre, du skal varva til for hessi at æver. Det var skur til det var givin. Og du kan ikke gong hitje på hvordan det var til det var givin. Du varst ikke. Du kan bare hitje på det som vi heva. Og så kan du samanbera, og tar som heva Guds and og kjenna god, tar sutja til, heter røgn handrit, heter korrupt, gnostisk handrit. Og han som ikke dora sutja til, og vikenga til, det tror jeg at han en gnostikare, etla fafraur, og lartur, sjalvur, etla til at han slett ikke elskar Guds år. Men vi som ikke fafraur, vi som elskar Guds år, vi som kjenna Guds røyne år fra gnostiskun perversjonen, kjenna monen her også, vi do at avvisa hva Guds år. Det ikke det eldste. Men så spiller godtykkene et puss allikevel. Så løys at det større heve av manuskriptum som utger bottenen, grunden under Textus Receptus, det fra omlai 900 til 1200, det kopiene man hever. Fra 900 til 1200 fram til 1500-1600. Men så hever du anker gommelbrot, og det eldste vi finner, det eldste det brot fra Johannes og Atjan. Det fra 96. Man vet ikke, som vi sier 96, som vi sier om det 120, men det eldste brotet. Og det bare noen år, men det stolar under Textus Receptus, som grundalei under King James. Så det som løyde til gamla, ja, det eldste vi hava, det stolar King James. Men vi som annars trygg var gode, hans lyfte,
om at han skulle varva disse dår, så hever han gjørst det. Ja, men hva det så? Det ikke ui kan eldste og beste handrite noen, som da lærde oss om. I behøver ikke. Det årene. Opprunde handriten kunne godt være aller helst brent, eller borster, eller bleka i vekk, til at det ble til støv, la morla og sunter, aller helst mitt og i ærvald. Et eller annet sted mitt er 100 og 100 råkner vi uten å kunne vite det. Til at papyrus som avispapyr og verre. Til ruttler og ruttlet opp og etter og borda og fluttvis ned runde undan forfylkingvis ned og når kvarran så ble det vekk. Men Guds år ikke vekk for om opprunde handlene ble vekk. Tror du tog? Ja, så måste du allvarlig få en fram og vakna. Du er steinbytter. Steinbytter. Du er steinbytter, hvis du tror det ned. God lovar av arbeidelsen i år, yes, sier det sjalvor. Himen og gjør skulle genga under, men åren som skulle ikke genga under. At det sier han, og i trimen evangelium. Og salmor 12:6-6. Åren som herran skuir år, som silver. Rønska, som skjefer rønska silver, rønska og gjennom moldovni av gjør. Moldovni av gjør. Skurka, jeg sier rønska til skurka. Purified 7 times in a furnace of earth. Thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them. Hva er dem? Opprunde handlidene, nei, årene. De skøyre årene som God gav, de hever han varvått. Han hever varvått deg. Så de er alt til. De er til de savna i. De finnast i en hevi av handriden, en handridsfamilie, som søyan er funngrått og sorterer og valgt bort ur, og som så tøyt lengst under reformasjonene, kallast King James Biblia, og hun ble standardiseret i 1693 endelig funnpussa, her det endelig nettfast, og det rett og ettferande i hver en setning. Det vi altså som vita. Ikke bare tryggva til en innskyddreimer, til en luftkastella. Vi vita det. Vi vita det. Og nakkar evig uten høtte, fær seg ut av YouTube og skriva Truth is Christ. Løyde på at du kommer fram av en kanal som øyde så til en kvitt rundingur vid en blauen krosse. Trust av det. Og hikk etter video, at han har video. Og feier du alt av vennen, så du blind over. Helt over. Og gods nok han stått der i lort ende. Blindur. Helt over. Blind over av lærdom, som han ikke vet. Som trykker på opprunde handrit, som ikke har funnet sørst om 900 år. Og et eller annet sted mellom 1600 og 900 år har det ikke funnet. Og det det som de trykker på, vær feilafrutt, givet vi uppblåste, ta Guds år vær givet. Men ja, hver kan jeg finne det? Nei, jeg vet ikke, ta vær. Ja, så tror du på en bibel som vær, som ikke til langer. Hva det nyttar til? Det ondalt av folk vast? Det ondalt av folk fyker? Det unga klett seg. Men God lovar jeg. Jeg varvar det. Ikke bare 7 år, men 7 år, det vil si hvert et eneste 8 år. Og jeg vil se, og vøyd, og Tryggve, og vøyd. Tryggve og vøyd. Og Johannes, næste kapittel, eller siste kapittel, her stegger han, her kommer crescendo i Johannes evangelium, han sier, vi som skriver et her, vi vittner. Så sier han, vi vittner at det så, at han, Jesus Kristus, han som han har sagt. Men så sier han, og vi vita, sier han så. Han sier først Tryggva, så sier han, og vi vita. Han sier vittna øsne, men han sier han, vi vita. Man kan komme her til.
Østen i 1. Johannes brev sier, hetta skrivi til tykkara luttle bøtten, for at hit skulle vita at hit heva av et liv. Og så snakkar man med flest folk som hava anna bøyn i kyrkjene, og så og det flest, man må ikke at det er frelst, men så allikevel, så hava det iltvis ned at man kan ikke vita, ta kjemmer ljøst han under det. Så hava det ikke, det stande og sande. Kom og kletten, kom. Jeg vet at det er frelstur. Jeg vet at det er frelstur. Jeg vet at jeg har Guds års. Jeg har det, jeg løy ikke etter. Jeg lurte ikke etter dem lærte. Jeg ventet dem en reiv og frætt opp i grunnen av dem av allmakt. Altså, jeg hvordan gjør det når jeg viste dem totale vannvirring. Jeg viste dem sånn av vannvirring at jeg tenkte der ikke opp på tal. Det som har lurt et satan. Det som har lurt et satan. Det lurt ikke et presten. Jeg tar ikke sånn nødt til bøyplene så at de oppe ra en gang. Jeg har Guds ord. Amen.